Så hvis vi slår opp på side 353, så ser vi denne tredimensionale figuren. Det jeg ønsker å illustrere med denne tredimensionale figuren, det at bruk stirremetoden og se hvor maksimalpunktet han her nå. Hvor makspunkt? Og finnes det også et minimumspunkt her? Bare ved stirremetoden. Ser dere makspunktet og minimumspunktet? Hvor maksimum og minimumspunktet hen? Går det greia sånn? Ja, det nesten som en, i hvert fall deler av en, som en hestesadel. Ser du, hvis du sitter her, så det nesten som å sitte på en hestesadel. For da ser du at, eller hvis du står akkurat på det punktet her, for eksempel. Hvis du går bakover, så ser du at da går du oppover. Enig? Hvis du går fremover, så går du bikka nedover. Og hvis du går på en av sidene, så ramler du også ned. Og det er poenget at når du har en tredimensional figur, og du skal finne et optimum, såkalt stasjonære punkt, og stasjonære punkt er stigningen lik null. Men da må stigningen være null både i den ene retningen x, og den andre retningen y. Så det må være to retninger, som har bratthet eller derivert lik null samtidig for at det skal være et nullpunkt på den tredimensionale kurva. Slik at det jeg illustrerer her på side 353 at det er både en derivert i x-retning og i y-retning var lik null for at vi skal være på et toppunkt eller et optimum, enten en maks eller min. Og det er hovedlærdommen som vi må ha i forhold til at vi nå går direkte på Lagrange, som er 363. Så kan vi alle slå opp på 363, og vi kan skrive Lagrange øverst der på 363, i stedet for maksmin, hvis du vil skrive Lagrange. 8,9, det er maksmin. Og jeg vil heller skrive sitte 363 Lagrange-multiplikatorer. Dette er businessen. Nå kommer vi til kjernen. Og det som er hovedsituasjonen her er følgende. Og la oss se på denne situasjonen, og la oss si at vi skal finne, la oss si at dette her er vår nyttefunksjon. Og greier dere å se den, det punktet på den nyttefunksjonen f av x som blir maksimalt, så det er toppunktet, eller greier å se det med blått øye. Maksimum her er selvfølgelig her oppe. Det er maksen. Så hvis vi kan velge x og y akkurat som vi vil, så er maksen på det toppunktet der. Men så er det slik her i verden at vi har begrenset med ressurser. Vi har ikke ubegrenset med arbeidskraft. Og vi har ikke ubegrenset med kapital, for eksempel. Så det vi må gjøre, vi må disponere arbeidskraften og kapitalen vår på en optimal måte. Og la oss si at vi har så mye X arbeidskapital og så mye Y arbeidskraft, så at vi har begrenset mengden av det, som for eksempel tilsvarer den blå linja, eller blå ellipsen som det faktisk er. Og den blå ellipsen, eller den blå, ja, det er ikke sirkel, det er ellipse som sagt, det er de kombinasjonene av X og Y vi må holde oss innenfor, fordi at vi har begrenset med arbeidskraft og vi har begrenset med kapital. Og da vil jeg stille spørsmålet en gang til. Hvor på den blå kurva er det vi har maks av f av xy og maks nytte? Og da spør jeg dere, da dere kan bare bruke stirremetoden. Hvor på den blå er maks, f en maks? Ser dere det? Hvor er f en maks på den blå? Den røde prikken, ja. Da ser vi da at gitt at vi er nødt å holde oss på den blå, for vi har ikke mer arbeidskraft, vi har ikke mer kapital.
Hvor har vi da vår maks? Jo, der. Og det er den optimale kombinasjonen av X og Y, arbeidskraft og kapital, vi må finne, som gir mest mulig profitt, for eksempel, eller gir mest mulig nytte. Det er Lagrange-multiplikatorer. Og dere hadde jo matte med meg i fjor, og husker dere hva dere fikk til eksamen? Eller har dere fortrengt det? Husker dere hva siste oppgave var? Er det noen som husker hva siste oppgave var på eksamen? Kan vi se? Da tar jeg og gjør sånn, og så gjør jeg der. Og så legger jeg inn dit. Ja, skal vi se det da. Der. Ja, stemmer. Skal vi se. Nå skal jeg ta og laste det ned, og så skal vi se på det. Der var oppgaven. Her var oppgaven deres. I dette kurset har vi lært om funksjoner med flere variabler. Noe det vi lærte om i den sammenheng var Lagrange-multiplikatorsmetode. Oppgave A. Hva kan Lagrange brukes til? Hva svarte dere på den oppgaven? Alt? Ok. La oss se hva løsningsforslaget sier. La oss se da hva løsningsforslaget er. Lagrange brukes til bestemmelse av ekstremalverdier. Når vi samtidig må oppfylle en eller flere bibetingelser. Det er et godt spørsmål. Hva er ekstremalverdier? Jo, det er et maksimumverdi eller minimumverdi. Det er ekstrempunkter. Maks eller min. Og en ekstremalverdi kan være et minimum, for det er jo et ekstrempunkt, eller kan være et maksimum. Så ekstremalverdier er bare en fellesbetegnelse for maks og min. Med andre ord, hva kan Lagrange-multiplikatorer brukes til? Var spørsmålet. Svaret er bestemmelse av maks og min under bibetingelser. Bibetingelsen vår er den blå. Vi er nødt til å holde oss innenfor begrenset med ressurser med kapital og arbeidskraft. Vi ønsker å finne maksen, som i dette tilfellet er dette punktet. Lagrange kan brukes for å finne maks eller min av en funksjon under bibetingelser. Bibetingelsen er den blå. Det var oppgave på eksamen. Men det som er saken her da, det er at da må vi først, men det her er jo et konstant nivå. Den røde her er et konstant nivå. Det er noe setten lik 4. Så her er setten lik 4 overalt. Kjøper dere den? Men bibetingelsen, den er på formen g av x og y lik c, en konstant. Da sier jeg at vi har et kapital da, som er, la oss si at vi har 10 timer med arbeidskraft til disposisjon, og 5000 kroner i penger til disposisjon. Så da har vi konstante ressurser. Vi får ikke mer penger, og vi får ikke mer arbeidskraft. Men da skal vi disponere da, disse to her på best mulig måte. Så også summen av arbeidskraft og kapital er konstant. Så den blå her er konstant, og det kaller vi bare C. Vi må være på den blå. Så ok, hvis vi har litt mindre arbeidskraft, så kan vi få litt mer penger, kanskje. Vi kan jonglere litt frem og tilbake. Men det som er hovedpoenget er at den røde her, akkurat denne, er jo konstant nivåkurve, og den der er konstant nivåkurve. Og vi har funnet et uttrykk vi i forrige time for stigningstallet til nivåkurva. Og et nivåkurve er den som er konstant. Så la oss se på det.
La oss se på den første. Da finner vi her. Punkt 1. Vi har funksjon set alif f av x og y. Da har vi to variabler, ikke sant? X og y, to variabler. Så har vi bibetingelse. Bibetingelse, nemlig at g av x og y er like en konstant. Altså, vi har 10 arbeidstimer til disposisjon og 5000 kroner. Det kan vi jonglere med som vi vil. Men vi har, det konstante mengder, vi får ikke mer penger, vi får ikke mer arbeidstimer. Men vi kan jonglere internt, men summen er konstant. Så da, la oss kalle en her for 1, og en her for 2. Og så finner vi nivåkurva for disse her. La meg finne nivåkurva, eller stigningstall, tall for nivåkurva. Og det her er jo konstant, så det er jo nivåkurva er jo per definisjon det som er konstant. Så la oss se på det. Vi skal nå finne den deriverte av, nå tar vi en derivert av y. Det y dx. Den var jo ifølge setningen vår minus det f dx det f dy. Vi skal ta og slå opp i for dere, det skal dere få slippe, så dere ser det vi gjorde i forrige time. Her var det vi gjorde i forrige time, så dere skal få slippe å slå opp. Ser dere det? Ja, nå har jeg lille f da. Det er ikke stor big deal, sant? Det er jo bare lille f her. Men nå har vi tilbake igjen til x og y da. Right? Da tar vi og deriverer den y med hensyn på x. Da tar vi en x-derivert av f, og deretter en y-derivert av f. Det var det vi fant i forrige uke. Nei, i forrige time. Ok, og så finner vi en tilsvarende for toeren. Men da er det ikke f-en vi skal derivere, men derimot g for Gunnar, det er bibetingelsen, så gjør vi nøyaktig det samme, bare at i stedet for f så har vi g. Det er helt rett. Så la oss gjøre det. La oss finne brattheten til nivåkurva. Del y del x til den. Det y dx, nå skriver så stygt at dere ikke skjønner det, tror jeg. Dy dx er lik minus parentes. Del f, del g skal selvfølgelig være del x, del g, del y. Det er et veldig godt spørsmål. Jeg kan straks svare på det. Det er et veldig godt spørsmål. Hva er forskjellen på den vanlige d-en og den krøll d-en? Dette kalles partialderiverte, og det betyr bare at når vi deriverer med hensyn på den ene variabel, så skal den andre være konstant. For når vi har to variabler, og hvis vi skal x-derivere da, hvis vi har det her, f av x og y er lik x i andre, pluss 5y i tredje. Og hvis vi skal derivere f-en med hensyn på x, så skal vi x-derivere en karen her. Og hva blir en x-derivert av denne? 2x, ja. Og hva blir en x-derivert av dette? Det er ingen x her. Så
Så det pluss 0, for det ingen x her. Det varierer ikke med x den her. Den varierer med y, så det noe helt annet. Så la oss prøve en gang til. Del f, del y. Skal vi y-derivere den karen der? Er det noe y-avhengighet her da? Nei, ikke noe y her. Så da blir det 0. Pluss. Skal vi y-derivere denne karen, hva får vi da? 15 y andre. Hva har vi sagt? Det kunne ha gjort, ja. Hvis det hadde stått en x her, da måtte man vært mer forsiktig. Men det som er hovedpoenget er at når det står en y der, så er det bare y vi skal se på. Når det står en x der, så er det bare x vi skal se på. Og for å komme frem til poenget her, så ser vi at da har vi sånne krøllparenteser for å si at okay, det er bare x vi skal se på her, og så glemmer vi y. Så krøll betyr vi holder y-en konstant, eller litt tullete sagt, glem y. Vi ser bare på x. Derfor har vi den krøllparentesen som er partiell-derivert, som det heter. Så kommer punktet. Så kommer det ekstremt viktige punktet, og det her er hele essensen i Lagrange. Så greier dere å følge med om neste 30 sekunder nå, så har dere essensen i Lagrange. Hva er det jeg har sagt her? Vi sier det at dersom vi skal finne dette punktet, som er det som er maks på f-en, gitt at vi er nødt å holde oss på den blå. Akkurat det punktet her, så er stigningstallet til f-en og stigningstallet til bibetingelsen b, de er akkurat lik i det punktet der disse to toucher. Så maks av f, det er det samme som at stigningstallet til nivåkurva til f og stigningstallet til bibetingelsen g er de samme. Det er inntreff akkurat der. Ok, men hva er stigningstallet til nivåkurva til f? Stigningstallet for nivåkurva til f, jo, det var jo dette. Og som vi skriver ned her. Og den der da, hva er stigningstallet til bibetingelsen g? Jo, det er jo samme greia man med g. Det her. Nå skal jeg, det her er litt teoretisk da, og nå skal jeg bare skrive ned og gå gjennom teorien, og så skal vi repetere teorien etterpå, og oppsummere teorien, og så skal vi gå på et eksempel. Enig? Eller? Bra. Så det vi skal gjøre nå, siden det her forholdet, nå det her blir litt teknisk, man sier forholdet mellom en deriverte av f og en deriverte av g er den samme, så må den være proporsjonal.
Det betyr at F og G, de kan bare skille hverandre på en konstant faktor. Så hvis vi kaller denne ligningen her stjerne, på grunn av ligningsstjerne, så er F og G proporsjonal. Hva betyr proporsjonal da? Det betyr, proporsjonal betyr at y er bare en faktor gange x, og hva er proporsjonalitetsfaktoren her? 7. Hvis vi har da y er lik 93 gange x, så sier jeg at x og y, de er bare en proporsjonalitetsfaktor fra hverandre, og hva er proporsjonalitetsfaktoren mellom dem? 93. Så det er det det betyr å være proporsjonal. Og fordi at det er en brøkk her, så må den være, og den deriverte, forholdet mellom de deriverte, er de samme, så må også F og G være proporsjonal. Det betyr at den der må være proporsjonal med den, og den der må være proporsjonal med den, og samme proporsjonalitetsfaktor. Så det betyr at vi tar den der og den der, må være proporsjonal, som sier det at ja, la meg være litt sånn kortnotasjon for å gjøre ting enklere for meg. La meg kalle den her bare F og sånn X nede der for en deriverte, for det blir så mye å skrive så krøllet man styrer. Kjøp akkurat den. Og hva skal vi kalle den her da? Hva foreslår dere? GX. Gx, og da blir den her. Hva blir den karen her da? Gy. Og den her da? Fy. Og på grunn av det, da blir det her. Fx er lik en eller annen konstant faktor, så vi ikke sikker på hva det er. Gx. Og vi har da Fy er lik samme proporsjonalitetsfaktoren gange g. I. Ok, det jeg nå gjør, jeg bare tar den karen der og flytter den over. Hva får vi da? Fx minus lambda gange gx er lik 0. Og hvis vi tar den karen her og flytter over, så får vi f y minus lambda gange g y er lik 0. Kjøp akkurat den. Det eneste vi har gjort her, det er at vi har argumentert for at sånn må det være. Det kan være litt vanskelig å forstå, men i hvert fall bare aksepterer det foreløpig. At fordi at stigningstallet er de samme, så er brøkken her lik den brøkken der. Og siden brøkken der er lik den brøkken der, så må F og G, de deriverte av dem, være proporsjonal. Det trenger nok litt tid for å synke inn, men la oss bare akseptere det inntil videre. Men gitt at det er sånn da, så bare flytter vi lambda g'en på andre siden og får at det blir 0, er dere enige? Det er bare å flytte over på andre siden av likhetstegnet. Right? Og så gjør vi det samme med den andre. Så det vi nå gjør, det er at vi bare definerer oss en funksjon som er en stor f, som er bare f minus lambda gange x. Og på grunn av det her, hvis vi kaller den her dobbeltstjerne, så definerer vi altså ligning dobbeltstjerne motiverer definisjonen
at vi definerer oss en store funksjon f av x og y, som lik bare lille f av x og y, minus lambda gange g av x og y. Den her skal vi kalle Lagrange-funksjon. Ganske snart. Det her er Lagrange. Og tenk at han ble verdenskjent for dette her. Lagrange går an i historiebøkene, for at han definerte denne funksjonen der. Og det er en billig måte å bli historisk på. Kan du si at? Nei, jeg har ikke med scenen, nei. Jeg skal forklare hvorfor, ganske snart. Du trenger ikke ha med den. Du kan ha med hvis du vil, men du trenger den ikke. For når vi deriverer etterpå, så kan den derivert av en konstant C. Det er null, ja. Så vi trenger ikke ha med, men vi kan ha med hvis vi synes det kult. Men det ikke nødvendig, for den forsvinner likevel. Det et bra poeng, men det skal vi komme tilbake til. Den proporsjonalitetskonstanten her, så vi ikke vet hva er. Det en proporsjonalitetsfaktor. Hva tror du hva den kalles? Men nå kommer steget. Hvorfor gjorde jeg dette her? For hvis de nå ser på følgende, hvis de tar og deriverer den f-en her, så tar jeg og x-deriverer den her. Nå skriver det litt mer ut da. Deriverer. Så hvis de tar og deriverer f-en, x-deriverer den. Nå må jeg først x-deriverer den karen her, som f(x). Fx, deriverer den, minus, for eksempel hvis den der landene er 7, da, det er konstanttall, og så må vi x derivere den da. Og hva er det der? Fx lambda gx, hva er det? Det er null. Og hvis du gjør det samme da, med y'en, da skal jeg ta og y-derivere den karen her. Jo, da må jeg først y-derivere den. Og dette er bare en konstant tall, så det betyr ikke så mye i derivasjonssammenheng. Men den har x og y-avhengighet, så den må da y-deriveres. Og hva er f y lambda g y? Hva er det? Det er null. Med andre ord. Og nå skal jeg oppsummere dette her på 20 sekunder, sånn at jeg greier å forstå de neste 20 sekundene, da man har forstått hovedtrekket i teorien i Lagrange. Og for å gjøre det, vi ønsker å maksimere den funksjonen der, men at vi må være på den blå ellipsa. Vi ser jo at det er punktet der. Altså, vi ønsker å maksimere f-en, men under bibetingelsen. Og den er maksimert i det tilfellet når stigningstallet til nivåkurva til f og stigningstallet til bibetingelsen c er det samme. Det inntraff akkurat i det røde punktet. Så bare bruker vi den kompliserte teorien fra forrige time, med det matematiske uttrykket for stigningstallet til nivåkurva. Et stort, stygt matematisk uttrykk, men det er i hvert fall et uttrykk. Og de var like hverandre. Og så sa vi at, ok, fordi at brøkken her er lik, så må den være proporsjonal, og det er et vanskelig steg å forstå, men vi aksepterer det inntil videre, og så skal vi kommentere litt senere. Det betyr at den ene er bare proporsjonal med den andre, og proporsjonalitetsfaktoren, den kalles Lagrange-multiplikatoren.
Og hvilket tall det er ikke så nøye, for den ikke viktig for oss, men bare at det den ene lik et tall gange det andre. Det stammer herifra. Så definerte vi bare en funksjon f som f minus lambda g. Da vil si det at disse små f'ene er null, det er samme som at de store f'ene her, den deriverte av dem, er lik null. Så det å finne maks av denne lille f'en, er det samme som å bare si at da er den deriverte av den store f'en lik null. Og den store f'en må være lik null i x-retning og i y-retning samtidig. Da har vi dette punktet. Nå vil jeg vise dere den eksamensoppgaven som dere selv hadde. Og den så sånn ut. Husker dere det bildet her? Er det noen som husker det bildet her fra eksamen? Hva er det her illustrerer, tror dere? Hva tror dere det bildet der illustrerer? Du har en bibetingelse som den svarte linja der. Og vi nødt til å holde oss på den svarte linja, for vi har jo ikke mer ressurser enn 5000 kroner og 10 timer med arbeidskraft. Vi har ikke mer. Så vi nødt til å holde oss på akkurat den bana her. 10.000 kroner, nei 5.000 kroner og 10 arbeidstimer. Og det, den begrensningen der, den konstante ressursene vi har, det illustreres ved den linja der nå. Svarte linja. Og da er den, og den må vi holde oss innenfor, og hvis vi ikke gjør det, så kommer politiet og tar oss. Så vi sitter på galt. Altså, det her illustrerer bibetingelsen. Og da var spørsmålet vårt på eksamen som dere hadde, formuler Lagrange sin metode for en funksjon med to variabler. Skulle vi formulere det, vi? Vi skulle formulere Lagrange sin metode i eksamenen. Det første vi skulle gjøre var å vite hva skal brukes til. Det har vi nå funnet. Jo, vi skal maksimere en funksjon, men under bibetingelser. Det er businessen. Det den skal brukes til. Deretter skal vi formulere setninga. Og la oss se bare rett og slett på løsningsforslaget. Som sier følgende. Oppgave B. Da tar jeg løsningsforslaget fra eksamen som dere hadde. Oppgave 5B. Dersom vi har en sånn funksjon, altså den her, denne funksjonen, og den funksjonen skal maksimeres eller minimeres under denne bibetingelsen, vi har bare 5000 kroner, og vi har bare 10 arbeidstimer tilgjengelig. Vi må maksimere profitten vår. Da er dette optimaliseringsproblemet, for det er det, bestemt av først og fremst at den der store f'en vår, som vi definerte her, som vi kaller Lagrange-funksjonen, den deriverte av den, både i den ene retningen og den andre retningen, må samtidig være lik null. Det er betingelsene. Og selvfølgelig, vi må jo være på betingelsen vår, vi må jo holde innenfor ressursene. Det bestemmer x og y, og det bestemmer den x'en og den y'en som gir maks nytte av de begrensede ressursene vi har. Hvis alle nå slår opp på side 366 i kompendiet, så har jeg formulert Lagrange setning, som er egentlig copy and paste fra eksamen deres. Det der var pensum i eksamen som dere hadde, og det var bare å skrive ned Lagrange setning, og det sto sågar i formelsamlinga. Og i formelsamlinga så sto utformingen av den setningen der, Lagranges multiplikatorsetning,
som sier noe om hvordan vi skal gå fram for å finne maksen av f av x, gitt at vi har begrenset med ressurser, 5000 kroner og 10 arbeidstimer. Dette er Lagrange-multiplikator-metoden. Dette er teorien bak Lagrange-multiplikator-metoden. Og nå er vi i stand til å løse kjempekompliserte og kjempeviktige problem, som vi blant annet kommer borti i mikroøkonomi. Neste time skal jeg ta en eksamensoppgave som virkelig illustrerer dette her, for nå har det vært så mye teori. Nå skal vi ha en hands-on i neste time oppgave som virkelig viser hvordan vi skal optimalisere begrensede ressurser. Og da vil jeg i neste time gå gjennom eksamen fra 2012, oppgave 4. Så hvis dere ikke har den, så skal den være på nettet, men jeg tar det jo på projektoren her nå. Så da tar vi oss en liten pause, og så tar vi et kjempegodt eksempel som illustrerer denne teorien i neste time.